Da er det gule kort I bakhodet, da kan det gjøre noe med spillet ditt også. Her jo keeper helt på bærtur. Hva så skjer? Og det går I mål! Alvaro Pizarraia, hva det du gjør? Har du sett på keeperspill? Unje, må begynne litt på nytt her nå, Junkeren. Det klart det en sann type scoring. Det gjør noe med motivasjonen her. Pizarraia ute igjen, og opp I taket der, ja. Såpass. Det går vi I tusen knas. En lampe eller et eller annet. Ja, nå, Pizarraia, nå det kanskje greit. Og det Sandra Kumar som står med innkastet. Og der vi I gang. Choli skal slå det hjørnesparket. Det godt slått. Og på bakersløp så det 1-1. Ja, for et svar av Junkeren. Og det Ivar Unnhjem. Selvfølgelig det det. Ja, veldig interessant. Her kan man se hva det å bryte rytmen kan ha å si, altså. Selv om man bare har spilt 3-4 minutter, så man tendensen. Altså, det hadde snudd. Junkeren var mer på. Og plutselig så står det 1-1. Og det veteranen Ivar Unnhjem. Og så skytes det! Og det et kjempeskudd! Og på retur! Så det 1-2! Ja, Grorud svarer umiddelbart, og det Luka Feirfritsch! Her kommer Beck til Saad, og der det 3-1! Ja, det koffa-juvelen, Yasir Saad, som på lån. Det trekk som på gang? Ja, det det. Saad, det... Ja, jeg vet ikke. Det var ikke vellykka I hvert fall, men her kommer Saad og 4-1 til Grorud. Beck, godt gjort. Mani til Dubois igjen. Her kommer han inn I banen og skuddet! Oi, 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 for en scoring! Har du sett for en scoring? Musa Dubois. Vi ser her. Her han litt på etterskudd, men... Ja, ok. Straffa det uansett, men syns jo at den siste der, hvis den han blåser på, så det jo ganske klokkeklart på ball. Men uansett, straffe til Junkeren. Og det Ivar... Unnhjem som skal ta den mot Vegard Storsve. Helt kaldt og rolig. Ivar Unnhjem. 2-5.